En valdris, han vel sammensatt som alle andre folkegrupper. Det fins mennesker med all verdens kompetanse, sinnelag, brune, hvite, gule, whatever. Jeg syns det er sammensatt. Jeg syns det fins gode og dårlige menneskelige egenskaper overalt. Og i Valdres har vi også representanter fra alle de gruppene. Da elsker vi å erte hverandre i så fall. At hallingen påstår at vi er den som graver til oss mest, og vice versa. Men egentlig ikke. Men hvis man kan se Innlandet som en region, så kan man si at vi er verdikonservative. I den forstand at de nye trendene fra Paris og Düsseldorf dukker ikke opp i Fagernes aller først. Det går noen omveier via Oslo og Bergen. Så vi er verdikonservative, og da har vi også sjansen til å kunne luke bort det som er døgnfluer og ikke fullt så heldig. Og så prøver vi å ivareta og videreutvikle det positive og det som har verdier i seg. Ja, det er nok noe av det jeg nevnte tidligere, at det sitter nok litt lenger inne. Kan si folkelynnene i Indre Østland er vel annerledes enn i Nord-Norge eller på Sunnmøre. Det er ikke til å legge skjul på. Men det handler om for de som kommer hit og vi som møter innflyttere eller nye bedrifter. Det handler om å ha toleranse og respekt for at vi er litt forskjellige. Men når vi kommer inn på banden, så er vi ganske like. Og det er jo et gammelt ordtak som sier at det tar litt tid å bli venn med en valdris. Men blir du det først, så har du en venn for livet. Det er et utsagn som jeg sjøl har fått erfare at stemmer.